Å nei, klokka allerede over 8. Hva? Du skulle være ute for 10 minutter siden. Jeg finner ikke nøklene mine. Igjen. Se på bordet. Vent, ja. Der de. Bra. Skal vi løpe? Ja, bussen går snart. Tror du vi rekker bussen? Hvis vi skynder oss. Der kommer den. Vent. Kom igjen, fort. Takk. Jeg helt andpusten. Samme her. Vil du sitte? Ja, gjerne. I dag blir lang. Veldig lang. Hei, hva kan jeg hjelpe dere med? En kaffe og en croissant, takk. Jeg tar te og et eple. Noe mer? Nei, det alt. Du ser trøtt ut. Jeg sov nesten ikke. Tenkte for mye? Ja, om jobb og penger. Samme her. Skal vi gå til banken nå? Ja, før det blir kø. Jeg håper det går raskt. Det gjør det aldri. Neste, vær så god. Hei, jeg vil ta ut penger. Hvor mye? 1000 kroner. Her kvitteringen. Takk. Endelig ferdig. Jeg sulten igjen. Allerede? Alltid. Vi trenger melk, brød og ris. Og tomater. Ikke glem sjokolade. Selvfølgelig ikke. Vil dere ha pose? Ja, takk. Det blir 245 kroner. Jeg betaler. Takk, jeg vippser deg. Det kaldt i dag. Ja, veldig. Skal vi lage suppe? God idé. Kan du kutte løken? Ja, men jeg gråter alltid. Det gjør vi alle. Denne suppen god. Takk.
Vi burde lage den oftere. Enig. Hallo? Hei, du hjemme? Ja, Jeg kommer om 10 minutter. greit. Hei, Hei, kom inn. det lukter godt her. Vi har nettopp spist. Skal vi se en film? Ja, gjerne. Komedie eller drama? Komedie. Denne er morsom. Jeg elsker denne scenen. Vent, vent. Det var en fin dag. Ja, selv om den var travel. Vi gjør det igjen snart. Jeg er trøtt. Samme her. God natt. God natt. I morgen blir bedre. Alltid. La oss gå gjennom noen viktige ordforråd. Klokka. Klokka. Nakler. Nakler. Bussen. Bussen. Andpusten. Andpusten. Kaffe. Kaffe. Banken. Banken. Ta ut penger. Ta ut penger. Ta ut penger. Butikk og supermarked. Butikk og supermarked. Pose. Pose. Lage suppe. Lage suppe. Svar på disse spørsmålene i kommentarfeltet. Hvorfor hadde Sara og Mao det travelt om morgenen? Hva kjøpte de på supermarkedet? Hvem kom på besøk til dem om kvelden?